Den klassiske biten er sånn at den figurasjonen du lager, da, den skal gjenkjenne seg alle mennesker på tvers av de epokene, som noe som angår oss alle. Og når du får til det, så har du den klassisk figurative tradisjonen. Da har du sparka liv i et bilde, i et maleri, i en tegning, som forener mennesker på tvers av sted og tid. Og det er det magiske. Det syns jeg er liksom helt ypperste av det ypperste innen kunst. Da. Hvordan uttrykke en så dyp karakter og en personlighet på en todimensjonal flate. Og i tillegg bare i kull, som er det jeg er mest glad i. Som er det enkleste av det enkle. Det er liksom kull, det er støv. Og så tar du det på papir, og så klarer du å sparke liv i det papiret, sånn at personligheten fanges og kommer til uttrykk. Og i det ansiktet liksom plutselig begynner å leve, og du ser plutselig at det er et blikk og noen som ser på deg og kommuniserer med deg, så er det det nærmeste du kommer alkymi, sånn jeg ser det da. Det er helt magisk.